Ja. Ah, ja, det er min første fisk på flyet. Jeg tror ikke størrelsen. Herregud, altså, han satt faen ikke godt fast. Skal du sette ut din første fisk på flyet? Ja, skal jeg sette ut min første fisk. Hva? De er så dumme at de kommer i land igjen. Å, herregud, hvor dumt det er. Hallo, han døde det. Der. Bye bye. Se, her er jo vakfest her ute. Faen, at det var en torsk. Jeg trodde det var en røy, ja. Mentor er glad. Ja, vi har ikke så lenge å trent her. Nei. Men du har trent meg. Du er en flink guide, Robert. Hvordan er det å ha vært innlagt på Dr. Bjørklunds kasteklinikk? Jeg har lært fort. Den ble nesten rørt her. Den ble også rørt. Herregud, kan du slå av når du begynner å skrike? Jeg slår av når du begynner å skrike. Herregud, skriker av en jævla torsk. Det er ikke torsken skriker, det er jo situasjonen. Ja, ja, du er første fisk. Første gang jeg fisker med en hånds. Slå noe av. Herregud, hvor rørt det ble. Du er flink guide, Robert. Jeg er glad. Slå av nå. Nå må du ta dem som vaker her ute. Ja.